Det var en dobbelthet i det. Så det er vanskelig å forstå. Ikke minst diktet i hans. Når han sier noe som mener kanskje noe annet. Han er ikke den som går rett frem og sier sånn og sånn. Den dobbeltheten hadde han sikkert privat av. Han kunne si noe om underlige ting, og det viser bare motsetningen i han. Han var veldig motsett. Han var jo et universelt geni. Han var interessert i seg for mye rart. Og skrev om det. Kom jo fra bondesamfunnet. Opplevde oppløsning av det. Kom til Kristiania og opplevde tilstrømninger der, prostitusjon og elendighet og rikdom. Og skrev om det også. Så gikk han inn i åndenes verden, som sagt, og diskuterte religiøse og filosofiske spørsmål. Så hadde en enormt spekter.